Alt kjøtt du kjøper i butikken er ferdig mørnet og klart til bruk. Det finnes mange forskjellige emballasjer det kommer i. Det finnes vakuumpakket med lang holdbarhet. Det kan du trygt lagre i kjøleskapet til datomerkingen går ut. Og så har vi butikkemballert kjøtt på plastskål og plastfolie. Det er holdbart i 3-4 dager etter at du har kjøpt det. Og uemballert kjøtt bør puttes i en plastpose før det puttes i kjøleskapet. Da har du en holdbarhet på 2-3 dager. Alt kjøtt kan fryses ned. Men det er viktig at det ikke ligger i fryseren i mer enn 4 måneder. Etter dette så reduseres kvaliteten. Flere tips og oppskrifter finner du på meny.no. Råvarene får du hos Meny, og vi hjelper deg også med gode råd.